Kjære landsmøte over hele Norge. Senterpartiet har hele tiden vært opptatt av et sterkt lokalt selvstyre. Som leder i rovviltnemnda for region 6, Møre, Romsdal og Trøndelag, så opplever jeg at alle de vedtakene vi gjør, de påklages, og flere av dem de blir overprøvd på Klima- og Miljødepartementet. Det har skjedd senest i dag, til tross for at vi har en høyesterettsdom. Som regional rovviltnemnd er det vi som har den lokale kunnskapen for å kunne fatte de gode vedtakene. Vi opplever at overprøvingen til departementet ikke ivaretar de lokale forholdene vi i lovløsene legger til grunn. Konsekventene til det skjer over hele landet. Uttaket til rådyr det blir for lite, og det gjenspiller ikke bestandsmålet. Tallene både i rovdata og det nasjonale overvåkningsprogrammet er tydelig. Det ligger langt over bestandsmålet både på jerv og gaupe i hele Norge. Bestand den veks for hvert år, og det har gjort det i de senere årene. Nå er det nådd på ulv, og i region 5 og 6 så er det også nådd på bjørn. Resultatet er det. Det er store tap til sau og rein, og jeg forstår godt bekymringene og frustrasjon til beitebrukerne. Mange år med Solbergs-regjeringens konfliktskapende overprøving har ført til et høyt konfliktnivå og manglende tillit til rovdyrforvaltningen. Vi i Senterpartiet vil ha en god og aktiv forvaltning av rovdyra, der rovviltnemndas vedtak følges opp. Nå er det på tide at Høyre-regjeringen skiftes ut, så at folket kan få tillit til forvaltningen. Takk.